ringer fra Oslo, så er det nevnt, og du sitter alene der, kan du bli? Akterdekket på P92, det er enormt. Det er masse plass. Alle kassene som står på dekket her er avtagbare. Så du kan plukke deg ut, sånn som tilfellet er her nå. Det er fast med to sånne vingemuttere, og det er lett å løfte deg ut og ta deg på land. Da gjør du båten om til en fiskebåt egentlig, masse dekksplass, voldsom god høgde på rekkene, og godt tilrettelagt for fiske. Under kassa bak her, så, og på toppen her har du skjærefjøl, så du kan stelle fisken på. Og så har du en stor fisketank på atskillig liter nedi her, med drenering. Og så har du en liten sånn kosebeholder her, så du kan ha colabokse og annet på. Og den er også drenert ut av båten. Solid luke med gassdempere og det som er. Snakker vi definitivt kanskje en One Hit Wonder, en av de store også. Denne låta her er sikkert mange som tror kjente seg på fra 2005. Jeg spurte da først etter denne versjonen av Tainted Love i 2001.
som jo Soft selv hadde gjort svært kjent 20 år tidligere enn det, men hvem var det vi skulle frem til denne gangen, Nina? Jeg svarte Marilyn Manson. Marilyn Manson er svart. Nils? Ja, Marilyn Manson. Det er helt korrekt det. Og dro du kjensel på denne store hiten som vi spilte nå, Nils? Jeg svarte tekstet på han. Men om det er nærheten av sannheten, det vet jeg ikke. Det, jeg vet ikke jeg har hørt han før, men det var ikke noe når jeg ikke hørte så mye på musikk. Det var bare møte. Ja, sånn. Nina? Daniel Halter. Daniel Halter var i 2030. Det var det. Daniel Halter som kom inn og åpnet altså i 2005 og lå altså på Billboard i USA. Det var det bylåten hans. Og fem uker så toppet han altså da Billboard i USA. Kvart for en uke på kanalen av det der. Daniel Halter altså. 2 poeng til Nina, 1 poeng til Nils. Vel, vel, her kommer avredningsspørsmålet. Her må dere rope navn deres da, så fort dere kjenner igjen hvem dette er. Ja, jeg tror kanskje dere har hørt det før, men så har dere husket navnet, vet du. Hvem er dette? Nina? Ja, Nina? Hvem? Ja, det er riktig. Det er Big Bang. Ja, det var fullt hus det, Nina. Ja, og denne her seilturen til Nils, som har foregått nå siden 70-tallet eller tidligere, rundt holmer og skjær, og støttet på litt av hvert, er nå over. Nils, men det rakk langt. Ja, men det var jo en verdig vinnerhåndte på de utslåene, så det var helt rett. Ja, det må jeg si, ass. Men det, Nils, det var noe kjempeglade med. Det kommer spennende ting på hvordan dere har ut. Gjør det. Ja, tusen takk. Takk skal du ha, da. Ha det. Thank you.